pappa driver med? Apa, går det bra? Hei! Ja, kjempebra! Hva er det du har der, apa? Dette, det er Sparks nye forbedrede sirene. Hva skjedde nå? Apa, selvfølgelig. Det er bare noen små justeringer som skal til. Apa, slutt å tull sånn og sett i gang. Ja, Bobby. Kom igjen, skutt. Og hvor har dere tenkt dere en slik frisk og deilig morgen? Vi skal en tur i Venneskogen. Og vi skal se om vi kan finne noen sjeldne planter der. Og ta bilder av dem. Ha det! Vær forsiktig! Det skal vi! Oi, her! Se hva jeg fant! Hæ? Hva? Jumpy, det er en blåklokke! De er omtrent like sjeldne som fluer rundt et saftglass. Jeg vet det! Jeg ville bare se om dere følte med på det jeg sa. ja vel. Men jeg kan sikkert finne den sjeldneste planten. Kom igjen! Ok. Dette kaller jeg et funn. Det er en slags sopp, ikke sant? Hattsopp? Jep. Begynner det ikke snart å bli litt mørkt? Oi, se på klokka. Vi må komme oss hjem. Hvor er veien hjem? Kanskje det er den veien? Har vi gått oss vill? Gått oss vill? Vi har gått oss vill i Venneskogen! Blir sliten av å være oppfinner. Trenger salt. Og pepper. Au! Æsj! Ja, jeg får klare meg uten pepper. De burde vært hjemme nå. Jeg håper det ikke har skjedd noe. Ta det med ro. De er fornuftige barn. De kommer hjem snart. Hei. Hallo, Tonje. Dere virker jo glade for å se en av deres beste kunder. Beklager, Tonje. Vi er litt redde for Morten og Mia. De dro for å se etter blomster i Venneskogen. Jeg vet det. Jeg møtte dem på veien. Og de har ikke kommet hjem enda. Bare ta det med ro. Timba og jeg finner den nok snart. Timba er en kjempebra sporhund. Har dere en av genserne deres? Eller en sokk eller noe sånt, så Timba kan kjenne lukten? Sånn, ja. Flink gutt. Søk, Timba. Søk nå. Bare ta det med ro. De er hjemme før dere aner. Og jeg håper det. Takk, Tonje. Det var verdens beste sandwich. Det høres ut som... Nei, stakkars Timba. Hun må ha snust opp alt pepper jeg sølte. Har du sølt pepper? Men hvorfor det? Jeg gjorde det ikke med vilje. Tonje,
Er det noe i veien? Litt. Morten, Mia og Jumpy er borte. Og Timba var på sporet av dem. Men takket være deg og denne pepperen. Unnskyld! Unnskyld, Timba! Men, ingen problem. Jeg finner dem. Jeg går og henter Koptus, og så drar vi ut og leter etter dem i skogen. Og vi tar Poltus. Går hen, Tonje. Venneskogen. Vi må finne noen barn som har gått seg vill. Ok, Koptus. Det er full alarm. Kom igjen. Søkelyset ditt når ikke skogsbunnen. Vent! Hva er det der? Det ser ut som om noen forsøker å signalisere til oss. Apa til Tonje! Fant du dem? Jeg tror det. Noen sender ut signaler under trærne. Det kan være dem. Det er omtrent 300 meter fra deg. Retning 7 grader nord-nordvest. Oppfattet. Det hjelper jo ikke stort. Det var en veldig god idé, Morten. Ja, synd det ikke virket. Hva er det? Nei, jeg sa jo at skogen er full av monstre. Det er ikke noe monster. Det er Tonje. Tonje, gjett om vi er glad for å se deg. I like måte. Mammaen og pappaen deres har vært så bekymret for dere. Å, Tonje, hvordan skal vi få takket deg? Nei, glem det. Jeg må forresten si at det var Apa som gjorde den største jobben. Han var flink. Han og Koptus. Ikke glem. Han hadde ikke oppdaget oss hvis ikke det var for kamera ditt, Morten. Ja, og vi burde gi Apa et eller annet for å vise vår takknemlighet. Dere har ikke tilfeldigvis en ekstra pepperkvern til overs, eller? Nei, går ikke. Skal vi se, hvis jeg tar den og fyller den. Høres ut som Apa har en oppfinnelse på gang, Timba. Igjen. Apa, hva driver du med? Jeg har tenkt å låne Bobbys blyantspisser. Nei, Apa. Jeg mener, hva driver du med oppi trehytta di? Vel, siden du spør, Tonje. Jeg finner opp en ganske fiffig ny motor til spark. Da blir jeg i stand til å nå åstedet mye raskere med Max sparkesykkelmotor 7. utgave. Men ikke før jeg får tak i en blyant som virker. Hva er det, Timba? Det blir jo ikke akkurat mye plass til Apa på denne.
Og vi ser Morten på vei nedover sidelinja for å ta en fulltreffer. Til meg, her er jeg. Til meg, her. Kom hit. Ha. Kom det bra? Oi, hva er det? Hjelp! Jeg tror det er Jumpy. Jeg sitter fast! Hvor skal vi igjen, Tina? Til skolen. Litt av en nødsituasjon. Jumpy har satt fast hodet i en papirkurv. Oi! Rolig. Det var bedre. Bra jobba med vindusviskeren, Ambus. Bare hyggelig. Sånn. Stå i ro, Jumpy. Unnskyld, Jumpy. Vi prøver på en annen måte. Jeg tror vi får ta med til brannstasjonen. Hva? Han brenner jo ikke. Nei, men de har det utstyret vi trenger der. De klarer nok å få ut hodet hans uten problemer. Kom igjen, Jumpy. Men jeg ser ingenting! Denne veien, her borte. Hei, Tina. Jeg hørte sirenen til Ambus. Vent nå litt. Hva? Noe i veien, Apa? Det skulle jeg mene. Forsøpling, det er et ganske alvorlig lovbrudd. Tina, jeg trodde du visste det. Ja, vet jeg vel. Alle anstrenger seg så godt de kan for å holde gatene i Vennebyen rene og pene. Det hjelper ikke akkurat å strø rundt papirark på denne måten. Ikke sant? Vel, det var ikke oss, Apa. Særlig. Hør, Apa. Vi har en nødsituasjon her, og du er ikke mye til hjelp. Få vekk denne greia! Problemer? En smule. Kan du hjelpe å få denne av hodet til Jumpy? Men vær forsiktig! Det er det eneste hodet jeg har! Ikke vær redd, Jumpy. Jeg skal være forsiktig. Så hvis det ikke var Ted og Tina? Ok, Snorkus. På tide med en skikkelig grundig vask. Slapp av, Elfie. Hold såpa unna øya mine. Ingen fare, Snorkus. Hallo? Stopp en hal! Apa? Nå, det er altså deg, Elfie. Ja, jeg tror da. Jeg tror jeg var med når jeg våkna i dag også. Ikke prøv å drive ap med meg, du, jenta mi. Hva med alt dette søppelet? Ja, irriterende, ikke sant? Det er mer enn irriterende. Det er et alvorlig lovbrudd. Men hvis du får ryddet opp alt i en fei, så kan jeg kanskje se gjennom fingrene med det denne ene gangen. Et øyeblikk, min gode unge mann. Mener du å antyde at Elfie står bak alt dette rotet? Ja, hvem ellers? Vel, jeg vet ikke, men det var ikke Elfie. Nei, jeg gjør ikke sånt. Dette er meget komplisert. Vel, jeg akter i hvert fall å komme til bunns i dette. Jeg venter med sirenen til litt etterpå. Ja, der tok jeg deg på fersken. Hæ? Hva mener du? Så det er altså du som er det lille natursvinet. Vel, jeg liker ikke natursvin. Og det er det ingen av de andre i Vennebyens politikorps som gjør heller. Jeg forsøpler ikke. Jeg plukker opp for å kaste det i dunken. Se. Ja, greit. Men vær forsiktig. Jeg kommer til å følge med deg. Apa. Så, mer søppel. Og så rett foran rådhuset også. At det går an. Takk, Apa. Det må ha falt ut av pungen min. Akkurat. Ikke søppel? Nei, et brev. Bra. Vel, i så fall, stå på.
søppel! Og enda mer søppel! Aha! Jeg er på sporet igjen! Nesten klar. Bare ett kutt til nå, så skal du se at du får den av deg, Jumpy. Vær så snill! Ikke før du rydder opp etter deg, tenk, Jumpy. Vi har et navn på sånne som deg her i politikorpset. Natursvin! Vent nå litt, apa. Jumpy er ikke noe natursvin. Det søppelet falt ut fra bøtta på hodet hans. Jeg forstår. Vel, i så fall, rydd opp dette her mens jeg løser saken med det forsøplende natursvinet. Anroper apa. Du bes ta kontakt med politistasjonen umiddelbart. Aha! Kanskje noen har funnet et spor. Jeg er på vei! Dumme sirene! Aha! Flere bevis. Jeg er ganske sikker på at vi kommer til bunns i dette søppelproblemet. Og det snart! Politibetjent apa til tjeneste sjef! Flott! Nå, apa, hva har du å si om alt dette søpplet? Bare slapp av, sjef. Jeg er på saken. Jeg har et spor, og jeg er ganske sikker på at jeg har saken klappet og klar om kort tid. Jaha, kanskje du heller burde begynne å lete i trehytta di? Hva? Hæ? Trehytta mi? Hvorfor? Nei! Det er ikke mulig! Det er tegningene med alle de nye oppfinnelsene mine! Ja, det var jo du som var natursvinet hele tiden, apa! Det blir ikke flere oppfinnelser før du har ryddet opp i hele byen! Er saken løst, apa? Ser sånn ut, Morten. Beklager det som skjedde. Alt i orden, apa. Alle kan gjøre feil. Noen flere enn andre. Ja. Ja vel. Jeg får vel bare begynne å rydde opp. Det skal gå fort, når alle vi hjelper til. Hva mener du? Takk! Takk en million! Det er jo sånn venner gjør. Morten og Mia, er dere sikre på at dere har alt sammen? Ja, mamma. Drikke? Ja. Masser av mat? Ja, det har vi. Min er i den nye matboksen. Det er veldig lurt, Jumpy. Men da så, ha det fint alle sammen, og ikke glem å fortelle Ski hvor dere skal hen. Nei da, ha det, mamma. Ha det. Ok. Jeg har bestemt meg. Jeg skal aldri miste nøkkelen din igjen, Koptus. Jaså? Hvordan vet du det da, apa? Enkelt. Jeg har tenkt å henge den på en spesiell krok på utsiden av døra mi. Da vil jeg vite hvor den er. Ikke sant, Timba? Hør nå her da. Det er jo en god idé. Det kommer til å virke. Hallo, Skip. Hallo igjen, folkens. Jeg ser ryggsekker. Skal dere på en ekspedisjon? Ja, til Vennefjellet. Så fint vær da. Ja, og jeg har en ny matboksski. Se! Det må jeg si. Den var veldig blank, Jumpy. Forsiktig. Sol mot den boksen gir så skarp refleksjon. Unnskyld, Ski. Ikke noe problem. Ha det fint da. Jeg skal holde øye med dere. Takk, Ski. Ha det! Se på meg! Se på meg! Se hvor høyt jeg kan hoppe! Er det spisepause nå? Jumpy, det er tredje gang du spør. Du har mat på hjernen i dag. Ikke egentlig! Det er den nye matboksen. Du er veldig spent på åpnen, ikke sant? Kanskje? Hei! Se! Vi kan se Ski herfra! Hei, Ski! Hun så oss. Veldig, veldig varmt nå. Vi kan stoppe litt. Og ta oss litt mat, kanskje?
Ja vel, Jumpy. Du vinner. Kom, la oss finne litt skygge. Vi må passe på å ta med oss all søpla. Hei, den er ikke vår. Ja, du har rett. Men den har ikke vært her lenge, ser du til. Da må det være noen andre folk her ute i dag. Ja, folk som ikke bryr seg om å holde naturen ren. Kan du se noen, Jumpy? Nei, men... Oh, jeg ser røyk! Røyk? Ja, se! Der borte! Kanskje det er de andre turgåerne? De må ha tent et leirbål og latt det brenne! Kan vi få slukket det selv? Åh, nei! Det sprer seg for fort! Det er en jobb for brandvesenet. Vi må dra og si fra til Raff. Fortsette nå. Dere får gå og gi beskjed til Raff om brannen. Man skal aldri overlate noen til seg selv når de har skadet seg. Jeg blir hos deg. Jumpy, kan du dra sted og slå alarm? Klart jeg kan! Bare se her! Vær forsiktig da! Ja da! Flott! Der er ski! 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 Hun kan ikke se meg, og hun kan ikke høre meg. Hva skal jeg gjøre da? Forklart! Ski sa at sola mot denne boksen ga en veldig sterk refleksjon. Kanskje hun ser dette? Hva kan det være? Jeg tror det er Jumpy med den matboksen sin. Det er et slags signal. Kanskje noe galt? Bobby, noen signaliserer fra Vennefjellet, og jeg tror de kan ha problemer. Takk, Ski. Høres ut som en jobb for Apa og Koptus. Kan du be dem ta en titt på det? Skal bli! Sånn, en ny krok. Nå er det bare å henge nøkkelen til Koptus på den, og så, og hvor er den? Hvor er nøkkelen? Ski til Apa! Apa, kom inn! Hører deg, Ski. Kom igjen. Muligens nødsituasjon på Vennefjellet, Apa. Bobby ber deg og Koptus om å ta en titt. Jeg er på vei. Det er ikke til å tro. Hvor gjorde jeg nøkkelen? Jeg la den her. Jeg vet jeg la den her. Gjorde jeg ikke det? Apa, hvor er du? Kommer, Ski. Et øyeblikk. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Hvor er den? Timba! Hvor var det du fant den? Takk, Timba. Jeg må ha mistet den. Igjen. Greit, takk. Nå går jeg. Brannen blir bare større. Og den nærmer seg. Skynd deg da, Jumpy. Det brenner! Apa til Barney! Apa til Barney! Apa til Barney! Apa til Barney! Hører deg, Apa? Barney, det er en stor brann på Vennefjellet. Nordsiden. Det ser ut som den brer seg fort. Ok, oppfattet, Apa. Jeg vil at du kommer tilbake til brannstasjonen så fort du bare kan. Oppfattet, Barney. Vi kommer med en gang. Jeg skjønner. Jumpy vil at vi skal se der borte. Apa til Tina. Apa til Tina. Jeg hører deg, Apa. Personskade på Vennefjellet. Morten har skadd ankelen. Han kan ikke gå, men Mia er hos ham.
Takk, apa. Vi er på vei. Bare fortsett, Elfie. Det er en stor brann. Koptus trenger nok full tank. Hvordan går det, Tom? Nesten klar. Litt til, Elfie. Mer. Ok, holder. Det er klart. Hvordan kjennes det ut? Mye bedre, takk, Tina. Og se! Der kommer Koptus! Da brenner jo skikkelig! Ok, Abba! Du må gå så lavt du kan og skoslette med vannet! Ok! Venstre! Venstre! Hold an! Rolig! Slepp! Er den slukket? Ja! Vi klarte det! Yay! Anklen din blir snart bra. Den er bare forstuet. Godt gjort, folkens. Bra jobb. Ikke minst Jumpy for at han slo alarm. Og Mia for at hun gjorde det rette og ikke overlot Morten til seg selv da han var skadd. Da var det jammen bra jeg hadde den nye matboksen! Vet du hva? Det der er et perfekt sted å gjemme koptusnøkkelen. Hva? Bare tulla. Men jeg må tenke meg grundig over hvor jeg skal ha den heretter. Ikke sant, Timba? Ja.